Hvis jeg får 1 like, smider jeg den her ned. Hvis jeg får 2 likes, smider jeg den her ned. Og hvis jeg får 5 likes, smider jeg den her ned. Og hvis jeg får 100 likes, smider jeg den her ned. Hvis jeg får 500 likes, smider jeg den her ned. Hvis jeg får 700 likes, smider jeg den her ned. Hvis jeg får 200 likes, smider jeg dem her ned. Og hvis jeg får 100 millioner kroner, smider jeg den her ned.